Det var på en bil här. Alla skulle sett på mig. Jag vet bara dra till B. Ja. That's our target. Captured the objective. Någon som vill ha tanks? Jag har tanks. Fick du tanks? Ja, vill du ha tanks, Ben? Ja. Det har sett någon i den, så jag tror inte att jag har något, men ja. Han förlåt säkert snart. Så jag kör emot sig. Vad skedde med motorlyd på tanks? Det är hårt. Jag har rört det, jag har sett. Snakk om sola, jeg fant en annen tank. Det er jo sånn tanksmagnet i det. Ja. Det er spann. Åh, de skyter på meg. Oi, oi, oi. Det er spann. Jeg har den her. Nei, nei. Jævla fette tank. Han tok den her. Ok. Sorry. Kan du fort spanne på B igjen? Jeg går på skytte seg. Nei. Mhm? Nå er det tanks igjen. Har du ikke sagt? Hvis du redeployer spawner på meg, så får du den med en gang. Og så kommer du mot B. Du kommer mot B. Der, ja. Kanskje vi kan sette oss i frontgunner, for mye sniper her. Ja. Jeg setter ikke topgunner da. Ja, du sett inn i, ja. Jeg trodde du... Ja, han satt stille da. Egoen seg midt i veien. Jo, flott på deg, hva? Jeg bror din til deg, kjørte deg litt. Fan, jeg kan ikke kjøre. Jag kör över den nedda. Jag tar riktigt chans på det. Nej, men du måste köra över den. Det lyder fucka. Ja, det var han som tog mig sen. Really? På sidan av oss där är det massa fiender. Ja, på siden, ja, jeg står jo skytt på siden, altså. Mot C, ja. Kan de være ferd på B? Ja, spawn etter det har vi tanks. Det spawner tanks på B. Dere har jo den, nu. Ja, ja. Rett. Sorry. Sigh.
We have lost our hold of objective Baker. We missed the oh. The enemy is taking control of the battle. We must capture the objectives they control. Ida, ja, de har B ja. Hvis vi tar tilbake B, så får spawnet det tankstål igjen. Jeg fikk tank. Nei. Nå beskriver jeg meg litt. Jeg reparerte alt jeg kunne i sted. Out of ammo, ja. Hvor her får jeg finne ammo han? På B. Ja, travel, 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 travel. Hoppet du ut? Ja, for å fikse. For vi, det, vi hadde jo ikke bedre i sted. Men de kom ikke etter tanksene. Nei. Jeg funker jo faen ikke på den her nå. Bare kjør. Han bare borte og reloader her. De med på A. Farten heller. Kio kommer mot A da. Ja, han er opptatt med å style tanksen. Jo, da kommer du heller mot A. Du ser det. Got a pimp it up. We must take control of that objective. Hvor er jeg? Ingen plass. Kjør denne veien, disse. Oi, se det der. Jeg må prøve å ta B. Oi, det er masse! It's party time. Det er ingen på flagg. Nei, de hadde tenkt seg helt. Shit! Jeg kjører inn der med flammekasteren. Se ikke en skit, dere er rett lenge. Ja, for de skutt meg veldig. Nei, men... det var en som ble grillet. Det var en av grillet i alle fall. Der! Fikk du han? Nei, det er to til her. Scheisse. En igjen. Ok. Er de begge døde? Nei, jeg fikk opp sånn der rødt lys her bortover. Han la dynamitt tanks min, jo.
Nei! Hjelp! Da hadde han ladd inn av mitt på tanksen min, jo. Ja. Tok du han? Nei. Kom her. Hvor i helvete greier han ikke å bli brent? Ja, hallo. Ja, ja. Hva er det du har på deg for? Du ser freaky ut. Det er for å prøve å skremme bort mannfolkene. Ja, det skjønner jeg jo du klarer. Jeg gikk ikke på deg, tydeligvis. Åh, oh, det kommer flere. Bak oss, så jeg har enda ammo. Jeg er ferdig. Jeg kommer bak oss her. Jeg skal ta og gjemme bak her. To stykker kommer på siden av meg. Det er du bare. Ja, der er en død. Jeg tror det er begge to død. Ja, den flammekassen var jo faktisk jævlig bra. Skjønner du ikke? Jeg satt det til deg. Herregud, jeg får det. Jeg må kjøre reload igjen. Det må jeg da. Hvor er det? Høver jeg ta bort da? Kommer ikke langt akkurat før den kommer. Jeg er rett foran meg, her. Oi, jeg skal ikke grille det. Hæ? Hvor er han? Jeg er bak meg. Au! Sorry. De er... ærlig talt rundt. Jeg står jo oppe i tårn! Jeg er så skyt av meg selv, prøver å rente ræva hans. Jeg gjør det. Åh, det kommer en assault. Han drepte meg. Soldiers, we have lost objective Baker. Nei, jeg tror faen. Du må fikse beltet ditt. Det kommer masse folk der. Jeg må reel. Du god, Anders. Åh, meg. Jeg er snart tom for fuel. Du er på B, ja. Ja, det er med på B. Capture this objective! Det er mest på A, det er det verst. Nei, jeg kjører på. Nei, det tok vi det. Jeg tror vi tok det. I! Han la seg ned. Rett over veien for meg, der jeg ligger død. Der. Han er død. Ja. Så. Nei, er han på B? Nei, men. Å, den smoke. Ring it. Nå skal det lukte kjøtt. Ja, det er folk inne der. Dem. Ja, det er folk. Det er noen som brenner her. Åh! Det er jo ikke noe igjen. Dyre drift i alle fall. Kan du kjøre denne veien her? Jo da. Åh, ja. Tar den seg. Det er en jeg tar litt trang veien til seg. Ja, se da. Følg etter. Nei, ikke følg etter. Jeg hadde kjørt inn der før, ja.
går ikke med den nå. Vi må la oss litt. Nei, vi har push. Ja, prøv å push. Sikkert så brenner. Den er litt brei, og, brei over. Ja, vi har snakket om det her i dag. Nå kommer det med fart. Og så rygg. Ja, ja. Det ser ut som han hoppa. Jeg kjører bare inn. Oh, det er så det går. Nei, det går ikke. Var det du som hoppa over han? Nei, jeg kjørte under han. Under? Ja, han brøt. Jeg har ikke tid til å ligge og stå bak han og stange han i ræ. Yeah. Hvis du skal kjøre over, så kjør, kan du kjøre og trykke på med tanken her, kan du være. Ja, jeg ser tanks! Tok jeg nettopp og brente meg selv. Trykk Q. Trykk Q. Kan de være det tanks borte på, ja, han tok meg. Ah, Q, ja. Da merker du. Ja, det er så varmt, tanks. Damn, hva er det snarere det? Hva er det der jeg har fått for noe? Da kom mange som sprang inn tunnelen der oppe. Ja, da skulle han ikke ha kjørt over og følt til grillet inn tunnelen. Hvor? Ja, hvor? Jeg tror jeg får det. Smoker her. Ok, så nu kan jag skjuta smoke med ammo, ja. Tuff det. Se den smoken som kom. Ja, det är nog. Där han ryggar tillbaka. Han är borta. Kör rätt där. Fake shit. Kör rätt där. Jag vet inte om jag kommer att rätta det här. Skjøyte bombe rett inn, jeg tok han. Never mind. Bæ, ja, ja. Han kan kjøre etter oss til E via... Åh! Åh, det er rift, da. Nope, der kjører vi. Åh, det var djupt. Uff, det gikk. Nei. Det er opp på flamme kast. Og så skjøt man fra andre siden borte. Det er masse fiender inn her, så du klarer å rense. Hva er det hvem de var? Det var jo en friendly. Nå tok jeg grillen. Nei! Nei, det er en fiende inn der. Han står der, jeg ser han jo. Han vil prøve å ta den. Jeg har tatt den. Det gjør så det blir selve. Herregud, må du bli bros and balls. Hvor kan du kjøre den? The beach road. Det brua tålte ikke med. Svarten skal skyte meg i ræva her. Hvor er han da? Der, fant han. Tok han.
dø. De tar det, ja. Jag kör upp sånt här. Med folk. Barbecue. Au, de är uppe där. Kommer en båt att hoppa den här. Jag tror man död den. Buja. Han står och grillparty mätt uppe. Tuff som ett spyt. Det var ju bara en där, det var det som var trots. Ja, det var en gång. Ja, vad var det då? Kom fan. 66. Jag vet inte om jag vill gå upp med. Ja, det vet jag. Mm? Jag vet inte. Kaka är söt, men jag klarar inte att stoppa den. Kan du inte klara att stoppa? Spis den där kaka. Jag klarar inte att stoppa spis den där kaka. Det är söt som fan, men... Ja, men alla vet att han kan inte givet. Han älskar ting som är söt. Det är sånt... Ja. Det är han. Jag är rolig nu. Nej, men det är det när du får något söt. Det är sånt... Du var brattet snart. Nej, jag är snart, men nu ska du höra snusen klar. Ivar då. Ivar. Du vet vad jag lärde dig igår? Jag kan se, lasta upp det här som är streamen nu på YouTube direkt efter att jag är färdig och streama. Och det här ska jag tänka mig. Och så kan jag sitta och skriva och höra på, se videon och så skriva texten på engelsk. Så folk det var bra att jag hade något med snabben att göra. Nej, jag tror jag hade lagt det värre. Men jag har fart ut och sitter där. Jag vet inte, vi spilt ett par timmar igår. Jag bara sitter i så många timmar och skriver text. Uff. Stackars. Det tycker jag är, hvis du ska hålla på med ting så må du... Ja. Cheerio, cheerio. Jag vill inte stanna i några rekompang här. Nu är det folk här på er. Mest sannsynligt under bro. Vilken bror din joiner är nå? Ja, men... Vi vet inte. Han är sliten efter...
lære deg å kjøre drosje? Nei, han har sikkert å kjøre meg kjelling da. Jeg tror det var det. Ikke sant, Kane? Åh, oh, masse folk som kommer springa til sovers. Det er en nul. Oh my god. Hvis du dør, kan de være så... Ok. Jeg tenkte du skulle ta fly og springa over B. For så var ledig fly. Men det har noe stein å gjøre. Hva låter? Amaya? Nesten mer tror du på han enn jeg har på deg. Wow! Wow! Au! Danke! Problem. Nå ligger vei plutselig. Høyeste deg. Fikk du det? Vi prater. Da? Jeg fikk. Ja. Jeg gir av deg, liksom. Jeg skjønner. Attention all squad. We have taken objective anchor. Fly. Ok, han bomba tar ikke der. Du er bak oss. Much appreciated! De har gjort det bedre. Oi, jeg hadde snipet. Au! Jeg prøvde. Ja, herregud. Han må få tur bort til B. De er på A og C. Og da blir de gå opp på B snart. Got you!
Kan ikke jeg gjøre sånn og se kikkert? Ah, jeg så en. Der, Stein. Look over there! He's attacking objective easy. We're going for the objective! Han er død. Har du kikkert, du? Ja, har ikke du? Knappen med kikkert. Trykk på B. Ja! Der! Nei, du trykk på B. Hold inne B, ikke sant? For ta, når du skal sende ordre. Og så gjør du ikke det. Det er fett smart. Jeg vet. Ja. Men det kan ikke du. Nei, for jeg kan jo sende i kodra. Nei, men du kan egentlig gjøre det. Nei! Hva du gjorde? Ikke spør. Hoppet du ned? Nei, enda verre. Hvordan gjorde du det der? For jeg får ikke revive av deg. Nei, hva er det jeg setter trykk på? Jesus Christ. Helt surrat. Det er feil. Watch out over there. Oh, that thing is lag spike. Egentlig så skulle vi gå og prøve å ta A ifra den. Gå via B. Jeg tar A. Turling springer villingen i skauen her nede. Hvor er folk her? Au! Oppå brua bak oss. Bak! Jeg merker det. Jeg tar. Kom da! Ja, han kom opp stigen. Jeg må se om han er pik. Nei, det er bare de. Han så ikke at jeg satt i søyla og koset meg. Ah, ja, kosa han jo kanskje feil ordet. Jeg skulle prøvde å ta det, han fikk litt ondt i hodet. Det er kikkert, jeg synes det er genialt. Ja, det er enda en der. Au! Bøy han! Kio! To stakk! To stakk! Jeg ser det. Hvorfor, de har biken under den plassen. Men hvorfor ødelegger de ikke Stein sin biken, det skjønner jeg ikke. Hæ? Jeg skal stå og vente på dem i stigen. Å ja. Ah, jeg ser. Eller så sprenger de helt fra ei. Åh, hvor mange ser på det? Åh, de springer fra dem. Åh, jeg ser sjukt. Hva spør jeg, men... Nede på... Ja. Ja. Vi prøver så ikke trenger hjelp oppe. Ja. Der. Med flagget, to stykker. Det er i hvert fall en til. Ja, det er klart. To. Shit. Det er ganske mange. Au! Au, ja. Det var en sniper også der som tok meg. Det er mina der oppe. En tid var. Ja, jeg tror det kommer en. Ja. En tid. De er rett under her. Holy shit, det går ikke opp. Kommer han ikke opp, eller ikke?
Jesus. Could use a new order. Ja, det var for mye. Det var kompis. Au, what the? Det er ikke kompis. Au, altså, hæ? Han la seg ned på rygg. Ja, men det gjorde jeg også. Han var ikke død. Han la seg bare ned og skjøt på det. Åh, hmm. Skal han få lage seg ned på nytt igjen? Ja, skal du ha han på rygg? Ja, thanks. Tok du min, din motherfucker! Reis til helvete! Vil du ha det? Du kan få den. Jeg vil ikke ha det du har hatt. Du kan få den! Jeg tar inn og spammer for å få den. Jeg bare gikk og tok den. Du tok på sofaen i natt. Wow. Wow. Ikke så ville med meg. Hva er det folk her? Det er jo folk. På det igjen. Ja. Tanks på det. Oh, nå sprøver bomben. Et fly. Mange matta her. Der er tanks. Sniper French her. Tanksen gikk mot det. Han går mot den. Å, bombe, fly, bombe, bombe! Fly, bombe, fly, bombe, fly, bombe, fly! Ja, kjør på bak og så kjører vi gresset ned til Fox. Åh, det er masse. De er jo kommet bak. Åh, det er vennlig fikk han å bare i front. Han står nede. Skyt opp. Jeg spotter han til det. Folk bak meg. Bak
spionere litt. Ingen folk der. Overalt her. Og det er under det. Åh, oh, det tanks. De er under det. Ingen bro, altså. Ah! Han er under, han er under. Han kommer opp nå, på siden av deg. Åh, oh, what the fuck var det han da? Han har sånn super... Jo, kommer han til deg, han som tok meg. Død, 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 nei. Hvorfor grilles ikke han? What? Hva han heter? Rox. Rox. Han fikk ikke heller til å grille. Det blir brandmannsklær på det. Ta han dø. Nice. Reist ut. Nei, oi! Roxen, han tok meg, ja. Han er på E. Ja, men hvordan dør han? Han er... Han vil jo ikke dø. Ok, spawn på meg. Eller på beacon, hvis du hadde. Jeg er på E. Bomber bak meg. Vent, er det smoker shit? Nei. Åh, han er her med. Nice race, dude, og Roxxon sånn er her og sklir i meg. Vent, Ivar, kom. Kom. Han tar alle. Han hacker jo den jævelen. Altså... Ja da! Tok du han også? Hva, det gikk med meg? Men nå var det en nice rise, dude. Jo! Ja. Ah, never mind. Nei, det er jo noe styr på. Kan man gå mot... Vi mester det igjen. Vi må trykke i. Au, au, au! Skal vi opp til G? Var det det dere sa? Jeg må ha noe ammo her! Da må jeg ta den nå, så vi kan sprengte til det. Åh, jeg trodde jeg kunne åpne falsken, men det funket dårlig. Jeg trenger bandager før jeg bleder ut! Yeah.
Mitch. Dog has been secured. You owe me one! Klart at Chimen med sniperen. Så, må slage en snus klar der. Ja, det lurer du seg på sniperen, ok. Nei, kaken. Så tenner du et kake. Snakk om å fylle kjeften. Men kan Tivar likte kaka? Han spiser og spiser enda. Det er derfor du slår kameraet, ja. Du må bare takke henne. Egentlig så burde du Tivar som streamer. Får du sette på kameraet, kan Tivar, få se. Sett på kameraet og vis at du har fått kake og takk henne. Det synes jeg du skal gjøre. Jeg har takke henne. Nei, gjør det på streamen til henne. Nei, jo, gå du og stille seg. Ja, ok. Jeg burde alle gå sånn som jeg. Jeg måtte vente med kakespising. Jeg måtte ha med tanks først. Hvis til helvete jeg skal ha tanks. Hvorfor blir du så sent? For at jeg skal ha! Ja, det er greit. Nei, jeg fikk ikke. Kake neste gang. Må vi vente. Åh, det er tork, ja. Vent, hvor er jeg? Åja. Gå til siden av meg. Vi må møte oss på metten. Vent, vi ned nå? Jeg trenger noen direksjon! Vi møtes på Aken, Tiva. Ja, ja. Åh, jeg fikk et store kjekk. Jeg fikk en store kjekk. Og vet du hva? Nå rester kinnene hans, hva han gjorde. For når han gjør ting, så rester de. Det er litt artig. Boy. Når han gjør ting, så... Sorry. Ja, men det går når du skvatter rester kinnene dine, altså. Det ser ut som du shaker dem. Hadde man kjørt det i slow motion, så hadde det vært en hull med store... Leppet som bare retter rundt. Oh my god, det gjør ingenting. Det her vil bare være. Nei! Stream, save. Jeg kan følge at du snakker om søndag. Skal jeg fylle opp hengen? Jeg går ut for kjøret. Vi skal parkere den til mandag. Vi skal kjøre tømmene på mandag settermiddag. Vi er åpen på Djupvik til klokka 8. Akkurat. Det var fint i tanks der. Kan det være en sånn der rask en? Står han bare... Han kommer her! Han kommer her! Går her? Se. Blink! Hva? I don't see nothing at all. Han er der fremme. Åh, shit! Han skutt. Her er det der byen. Don't let the enemy near this objective! Fyldig. Ha. Titti! Åh, fly! Titti! Jeg fikk akkurat spåna på den. Er dere drept? Ja. Hadde han sagt det der, så hadde jeg død. Greit nok, jeg død. Jeg skal ha meg flygerfaust. Det kan være greit. Hvor er det lurt? Nå flyr han ganske lavt på grunn av vær og vind, skal jeg si. Nå skal jeg prøve å ta B. Nå går jeg ta B før. Ja, men ta det av. Da kommer det den veien, fordi at den var hissig som faen på meg.
Oh, reis til helvete, din jævla stukka ben! Stukka? Ja. Nej, det kommer ju aldrig en tanks här. Kor. Den är inne på B. Den kommer på A. Där kommer. Då kör jag kvar henne. Ja. To A, B, C, D. Could use a new order. Vi skulle egentligen alla tre ha tanks. B, det blir där nere. Ta A först, då får vi tanken här och min pad. Och jag sitter klart och köper. Åh, han hissar skjuting. Åh, jag fick en annan! Det går bra, jag kommer att backa upp. Ja, det är en sån liten rasken, han är stökt. Jag klarar att gå någon igen. Nu börjar du gå ut i menyn och vänta på att det kommer en tank på A när vi tar den, Sten. Så får du. Så skjut på det. Ja, jag går klart på A nu. A? Nej, jag får inte tänka så långt på. Brum, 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 brum. Ja, men det gör inte något. Är du däven? Kasta bak mig. Det är bara. Nej, det är icke. Hade du varit bak mig så hade du sett när tänkt bak mig. Den lilla greyhound thing. Han kom in i rumpan med och där smalt det. Ja, det är du säkert bra. Scratch that. Det var nasty. Åh, tog du tanks med? Nej. Nice one. Teamwork. Jag tog han så kom in i rumpa däcken till var. Ja, bra. Au. Det är bra. Jag hör fly, jag far, jag kör. Godnatt. Ja, rolig. Stay. De spånar. Objective Baker is under enemy control. We have control of objective able. Oj. Kasta bak den. Masse folk med antitanksgranater och bazooka. Ser du det? Åh ja, no shit! No shit! Helvete, är de överallt? Jag känner att vi är så smålig förbarn. Måste börja ödelägga nya tanks. Vad är det? De har spånat. Kan vi se grit? Du vet att du bränner mig. Sorry, jag trodde det var folk där som... Ja, du kan veta men... De brukar sätta spån sin långs jära. Så det är bara en ting att göra det och egentligen ta hela jära. Där har jag någon. Den där lådan är det. Ser ingen byk. Oj, san. Jag försökte köra in i huset, visst dock lurta. Åh, oh, här ska ut. Bort i huset där. Nej, han är inte liv! De är överallt! What the fuck? Nej, han är... Jävla husen! Ja, jag måste fixa mig så de tar... Ja, jag snartar ut så jag kör bara för att pinna här.
mange her, hvis vi har gjemt seg. Han er en i det huset vi har tråd. Det var en. Jeg fikk han! Det var en. Kjørte opp. Åh. Jeg ble drept av en... en sånn her liten tass. Han er la med dere nå. Liten tanks, ting-tang. Hvor han er? Åh, han er bak meg, den lille jævelen. Ja, han, når han kommer inn... bakenfra, så gjør det ondt. Ivar. Snakker du av erfaring? Når vi snakker om spillet, ja. Ja, det er bare et spill for det. Ja. Altså, man må rive ned alt der, for de har beacon inne der en plass. Var du som fikk den tanken? Nei, jeg sitter og spammer på den nu. Den på han. Ja, gjør det. Så spammer jeg på spawn. Det er enda folk er på. Ja. Herregud, vi må ransake området. Han er bak her. Bare pass deg for den lille jævelen. Jeg kommer med et litet våpen der, så går jeg litt. Attention, we no longer have control of objective Baker. Det där. Varför kommer de ifrån? Hade jag bara kunnat flyd så ska jag flyd nu. Åh, där kom tanksen. Tack. Det är ingenting in i hönshuset. We now have control of objective Baker. Det gjorde du da, hva som skjer? Ja, det var jeg. Jeg skal hente en tanks. Jeg sa akkurat at jeg tenkte tilby at du kunne få ta over min, så kunne jeg satt meg og spamme. Nei da. Jeg tar... en flyg. Da kan du supporte oss fra lufta. Åh, det er bombefly, ja. Shit. Nå er det den på B. Det kommer en sånn liten tass her en plass. Jeg ser det. Nå, bombe. Å, det er noen på A, det er noen på A. Åh. Du bomba. Hva skal jeg gjøre? Jeg må bare få reload. Jeg treffer ingenting, du. Jeg får ikke drept noe på heller. Ta det. Ja. Og hvorfra var det?
noen som skyter som faen på meg. Hvor? Ah, det var et fly. Kent Ivar gjorde ikke jobben sin. Ja, men det er et bombefly. Selv om jeg jobber med å ta et fly ned. Nei, det var ikke bombefly som skutt, men det er en tanks der nede. Hva er det jeg mener Pumaen der? Det er fart for hardt. Mm-hmm. Fart da, bare bombefly, Jesus! Prøv å bombe den jævla Pumaen da. Ja, hvor den er den? Det vet ikke jeg. Hva feien vet jeg. Det kommer en bil med kanon opp mot den. Man drep meg med tre skudd, uten at den trar meg i ræva. Folk var igjen. Ja, det var det. Og pumene oppe der er døde. Oppfør A mellom A og B, hvem de var. Jeg har ikke lenger. Nei, da kommer du med meg. Jeg har tanks. Jeg vet ikke, jeg skal bare hjelpe dem å ta. Det er B1, sånn. Ingen tanks. Jeg er på. Ja, jeg har tatt. Jeg hører bomberfly. Jeg skal sette meg i kanonen og skytte. Ja, skyt han. Han er her oppe med meg. Tok han. Perfekt. Han fikk gjennomgave for begge to nå. Nå har kartelleri som skytter opp med. Trenger litt repair. Han drepte meg. Han flyr rett i meg. Når jeg skal ut. Pumaen. Vi har kontroll og objektiv Charlie. Det er min tur å kjøre rundt med noe sport. Greyhound. You. Jeg har vurdert den i stedet, men jeg tok ikke. Nei, oppe der, så jeg kan skyte kraftig med den, ikke bare pju pju pju. Pju pju pju. Steiner på det. Kjører mot det, da. Det smelter godt der, men. Pumaen på tur ned til... Den er på tur ned mot en stein. Jeg ser det. Ah, den er på tur mot meg! Jeg traff den. I'm going into her. Jeg sa ryk. Stek som faen. Hva er det? Du på E. Du på referere. Faen, det er jo... Oi! Det var jo mange her. Jeg trodde den var vår.
Han kommer upp igen. Han träffar en räva. Det är liksom karma. Killa sig. Fan vad du är så. Yeah. Kör en reload. Även din lilla Jan var då. Du må hjälpa mig upp det där här på mig ändå. Den tanks in i fjösen här. Kommer den. Panser. Oj, det är mer försvärande eller? Är du? Nej, ja. Kör upp och reloadar upp här då. Jag skadar. Vad för skit? Ja, det är en tank där. Jag ska försöka köra och ta honom i gruppen. Jag ser att du har en eller annan syk fetish. What you gonna do? What you gonna do when I come for you? Oh shit, man, så shit. What you gonna do? What you gonna do when I come? Jag ser inte några fetish. Åh nej, här är en tank här på ö. Åh, vet du, det var stor flöjde. Nu är en där puman tillbaka. Och han har kraftig gunner på sin, den bulig ut. Kommer till. It's coming for you. Ska jag få en ny igen nu? Alltså det hade ju inte gjort något om jag fick hjälp. Jag stänger rätt bak. Eller får den? Han är inne där. Ja, på andra sidan. Det är fler där nere. Alert. We have lost our control of objective easy. I'm coming. Oh, dude. Hur man kör den ett till. Så är det en tigers så. Jag ska skjuta. Den är ju nära en sten då. Nej, jag ser inte där jag skjuter. What's there? The enemy has control of objective Able. Ow!
Ja, det var en tiger som stod på den siden av skypen. Jeg kan jage den. You spin my head right, right, right. Oh. Åh, oh, den puman är uppe på A. Ah, vad kör upp. Det här kör lite. Hur? Det är ändå en tank där, då. Ja, jag må reparera. Det må jag ha. Jag har varit skytteskivet på massa här. Ja, det är massa. De prövar att ta över an och de är många. Au! Skutt med deg, da. Jeg tror det er en kriger nå der nede. Holy shit! Jeg tenkte at jeg plutselig tok to stykker. Oh my god. Ow! Jesus! Oj, tigern han var... Bak, ja. Han skulle bli tatt. Alltså, de är nog... Han tog mig. De är nog drit att läka med när de får det på sikt. Men bakfra så är de... Ja, det är barnemat. Okej, hör du på sådär sikt de var? Jag vet det. Den här grejen är bra. Det är puman som är. Damn it! Det var en tiger också där. Jag hade nästan tagit någon annan. Du har artilleri nu, så du absolut må bruka det. Har du tagit en sån? Pröva! Hur många gunnar har du på den? Hur många kulor har du? Ja. Jag vet inte. Jag, 24. Då har du faktiskt för att skjuta på tanksen. Då kör du runt tanksen i ring och skjuter på den. Börjar med att skjuta den i räva. Är du med mig? Jag vet inte hur du är. Där nere. Vi är säkert du har egen tank. Oh, ja, du har egen. Yes. Jag hade tänkt att du skulle få pröva att köra och visa, va? Det bara var försökt. Ja, det... Tyngden är på er. Och nu är natten dålig. Oh my god. Ett eller annat folk med spillet blir plötsligt fett dålig. Han kommer till E också. Tiger inne på E. No shit, jag finns inte man. Ja, ska jag försöka? Nope. Jag tar den i röva. Han gick inte så fort länge med. Jag syns att han får damage. Jag må vara styr. Jag
må reparere. Oh, I'm almost there. Wow! I'm a full brother to San Tigre over my head. Let's see. Hvor tigeren er han da? Han er på E. Men det er så mye folk der også, så det blir litt sånn. Tar en vanlig tanks nu, tror jag. Åh, folk får hate för dem att ta tigre på mig. Det går så sakta. Och gå jämt, herregud. Puma! Jag behöver köra ner till B. Prövde att ta med Lola lite den här, den gick fort. Så det skulle jag träffa mig gott. Den kunde ha varit fett feig. Jag trappade den en gång och då rätt spår han. Oj, det var stormtiger. Du kör så mycket uppe på en nu, där trenger jag hjälp. Jag står på B och pratar dig. Hopp du? Ah, kudde du! Aaaaah! Nu ska jag äta kväll. Ja. Så ta med en välförtjänt dusch. Blir du inte badkar? Nej, det blir inte. Med råtta? Ja, men... Nej, han blir så orolig i badkar. Det är inte så bra. Har du prövd? Jag brukar bada i badkarvaskan, ja. Han må ligge og flyte oppi der. Ja, vi høres. Japp, jeg er. God natt. Nei. Sofagrisen är borta här. Ja.
can't see them. How about this? What the fuck? Hvorfor har jeg tanks? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke Tikka skulle ha tanks en gang. Ja, ja. Han! Jeg har ikke. Ja, du har vel en sånn liten rask, jeg vel, du? Mm. Men det har ikke... Ja, det går sant. Har du flyger? Ikke. Gå ut, får jeg se. Den er slow. Fan, vi bytte. Det er folk der. Kjør den lille raske satan din hit. Hvor? Så har vi... Til E! Nei. Noe som skyter på meg fra E. Jeg har bare kjørt gjennom hele AB. Jeg blir nok slaktet med det her. Det var ju det jag sa. Det er jo reloading der, oppe på jeg. En greyhound. Den tok på meg. Skal jeg ta skyt? Ja, det er mange her. Det er mange, tenker jeg. Det var en greyhound. Ja, den kjører meg nå. Den er ganske bra som tar den. Den er den. Jeg kan bli å ta med tvert. Kom hit da. Ja, da må jeg bare komme videre, vet du. Det er for masse. Hva den der kan gjøre egentlig? Prøv å skyte. Nei, vær så god. Ja, den her er ikke for å ta tanksen. Den er god for å ta folk. Den er for å ta folk. Åja. Skal du sette noe? Ja. Det här är en sån rupturing by. Jag vet inte det, jag trodde... Nej, jag trodde det var du hade. Ja, men din är kopplad. Ja, ja. Det var, poängen var bara att jag ville vara snäll med dig. Ja. För jag såg du kört en sån.
oss! Er Oman ved at Ziel hat? Ja, da må vi på B! Munition für dich. Har meg selv å være i tanksumør, da. Herregud, se på alle de andre tanksene våre, de er bare inne i zona våre. Feig de er. Men kan ikke vi ta en og falle inn i byen? Jo, det går an. Ja. Jeg har på support der da. Ja, jeg må få en tanks først. De står jo bare inne og camper, så begynner ikke, så de går fort akkurat. Og det er tre tanks der ute, så det er ikke sikkert engang. Det kommer noen tanks på det første. Jeg har hatt to ganger jeg bommet med å ikke klikke fort før jeg satt på telefonen. Hva du vil ha? Har du fått? Mhm. Ja, du bare tar et eller annet. Dine er ikke så veldig oppgradert, så du bare tar den. Ja, vel, da slipp den. Får du ta. Nå! Ja, jeg har hørt. Ja, da. Tar du den inn til byen? Ja. Ok. Om jeg setter på meg der på denne, så får jeg vel oppgradert der også. Det går fort å skyte opp tanks. Sier det går fort å skyte opp. Alle må tilhøre! Verteidigt av Zildart! Den gjemte bak hjørnet der. Den var overalt. Jeg er støtt. Jeg er støtt. Åh, jeg prøvde å komme meg ut bra, men... Altså, jeg... Ja, altså, jeg sitter og spiller her, helt sant. Tusen ting som skjer. We
Ich hab ne Granate für Sie. De kommer til A, de kommer til A, de kommer til A. Ja. Jeg vet det, jeg trenger meg her også. Los, verteidig das Ziel dort! Vi har tatt A. Jeg vet ikke noe om det. Hvis vi kjøper A. Shit, han lander jo på sol. Ja. Jag ska gå igenom strax, säger du. Okej. Erobert das Ziel dort, nicht trödeln! Well done, we have taken objective Taser! Das ist gefährlich! Vi får kjøre den da. Seht ihr das? Verdammt gefährlich! Du er fremme til å slutte på siden. Well done, we have taken objective Emil. Det var en tank der. Ja, det var folk der. Det er huset der. Det er folk der. Det
Det her, bytt, jeg må reppe den. Pass på tanken at jeg skal finne kyrka. Den varte mye lenger enn jeg har egentlig. Åh, se hva du har. Du kommer med en eller annen syk kommentar om sånn, og du har tygget kort. Herregud. Åja. Jeg var egentlig ikke helt der i dag på det gamehumøret. Ja. Det er ikke fordi at jeg tror... Jeg startet litt for sent, spiller du. Det gjør det. Det er bare noe å hjelpe meg. Ja, men herregud, man skal jo hjelpe familien. Ja, ja, man hjelper jo også med datan. Ja, ja, ja. Beste vi da. Forwards, soldaten! Verteidig das Ziel dort! Jeg får noe support, liksom. Du burde kjøre via over... Ok. Ja, jeg tror det. Du får skyte for meg, så det er fint. Det er jo fint å ta det på seg, egentlig. Oi, oi, oi. Tok jeg en. Jeg blir jo hjem. Ja, men det er for dem. Åh, takk for den som jeg eventuelt har sett på.
Och så kommer man säkert tillbaka imorgon. Ja, vi är tillbaka imorgon.